1. Velkommen til Nordpodden. Takk for det. Alt for lenge siden sist. Nå det veldig lenge siden. Nå har det gått et år, tror jeg, siden sist. Ja, jeg vet ikke, når det vi hadde forrige podd? Ikke det da siden, da. Det kanskje cirka et år. Faller tiden går fort. Ja. Men skille med, altså denne tiden har vært gjennom et år eller to. Det ja. Altså nå bare flyter alt sammen for meg. Om det var I fjor eller forrige fjor, det helt sjukt. Nei, jeg bare glad vi treffes igjen, for ja. Det at nå har vi vært isolert så lenge, og tatt hensyn til koronaen. Og... Ja. Ja. Du hadde jo ja, masse prosjekter du drev med og skulle I gang med før koronaen, og så, ja, så ja. Fikk jo du lov til å kjenne det som alle andre. Men Paul, altså Doc, som blir kalt, Paul Doc Smimes, Smimes. Navnet Doc, for dem som ikke har hørt, og det ligger noen podder tidligere her, så hvis du ønsker å høre mer, så det bare å gå tilbake på det. Men navnet Doc, det jo, altså du jo en sanitetsmann, og jobber for forsvaret, og jobber for sivile organisasjoner. Ja, altså jeg fikk jo navnet Doc I Libanon faktisk. Libanon? Ja, Sør-Libanon. Jeg var, to dager siden. Sanitetsmann når jeg var ung, reiste mye for FN. Jeg hadde 7 kontingenter ut. 7 ute? Ja. Ja. Og når du ute I sånn I tropp da, så får du ofte navnet, kaller navnet Doc. Kult. Og siden jeg også jobbet med ambulansen når jeg kom hjem, var stasjonssjef på Vestlandet, på en stasjon der, så ble liksom navnet sittende med meg. Ja. Og jeg tror nok de fleste kjenner meg som Doc og ikke som Paul I dag. Ja, jeg bruker Doc. Ja. Det er sånn der, jeg må tenke meg om hva det du egentlig heter, ja. For det har bare blitt Doc. Ja. Så det et eller annet med Doc som lett å si også. Ja. Men du har jo også jobbet for sivile, altså du har vært ute I katastrofeområder. Ja. Du har sett mye undergang, holdt jeg på å si. Jeg har sett mye mennesker I nød. Mennesker I nød? Ja. Ja. Som på ulike måter, enten en naturkatastrofe eller gjennom flyktningkriser rundt om I verden, så har jeg liksom prøvd å bistå på ulike måter der jeg har vært. Og det gir, altså, folk spør meg alltid, hvorfor gjør du det? Det fordi at du snill? Så sier jeg alltid, nei, fordi at jeg veldig egoistisk. Egoistisk, hvorfor? Ja. Det gir meg mye glede å hjelpe mennesker I nød. Ja. Og biproduktet for det jo at jeg hjelper andre mennesker. Ja, så klart. Så for meg det egentlig egoisme. Andre liker å male hus eller lage hage. Jeg liker å hjelpe andre. Ja. Ja. Og det jeg tror sånne sivilister som meg ikke klar over, jo på en måte at når en samfunnsstruktur detter sammen, og så vi kan jo bare tenke her liksom hvis vi har mistet alle veinett, elektrisitet, lastebiler, altså for det masse små hjul som går I samfunnet, som gjør at det samfunnet her, at jeg får, om det ikke kaffen, så at jeg får maten til unga, det så mange ting som bare går rett ut av vinduet I en flyktningskrise. Ja, og det sånne ting som ikke vi tenker på til hverdag, som du sier. Hvor får vi tak I babymat? Ja. Fordi mesteparten av nødhjelpen ofte basert på kaloririk mat til voksne. Ja. Men veldig lite til barn. Mm. Bleier, sanitetsbind til kvinner. Så vi ser I denne krisen spesielt. Mm. Så det litt sånn, vi må tenke litt på nytt. Mm. Vi må tenke at her det mest kvinner, eller folk som har en eller annen handicap som gjør at de ikke kan være med I krigen. For det det som flyktninger? Det det som flyktningene I dag. Dem som I denne krisen. Ja. Ja, for du har kastet deg rundt og I bilen din og kjørte ned til Polen, grensa Ukraina. Nei, det var det som var meningen. Det var meningen, da. Men det så etter å ha sett på, altså fergene jo fullt med folk som vil ned på å hjelpe. Ja. Så det tok for lang tid for meg å komme ned hvis jeg skulle kjørt. Ok. Så derfor så bare her med på flyet, så tok jeg en leiebil I Polen. Oh, ja. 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 Det var den raskeste måten å komme ned. For det som skjedde var jo at vi hadde allerede en på bakken der nede. Ja. Terje Kristiansen, han var allerede resten der dag 2 av krigen for å se hvor vi kunne komme inn med innsatsen vår. Så han var den tuppen på slangen som bare følte hva kan vi bidra med og hva bør vi være forberedt på? Ja. Og vi jo, vi kaller oss helpers. Det en organisasjon som egentlig ikke skal stå I første linje og dele ut kaffe og tepper og sånne ting. Vi en, vi skal hjelpe de som skal hjelpe. Ok, ja. Organisering. Vi driver med organisering av de som skal hjelpe. Ja, for der har du masse erfaring. Ja, ja. Og da blir det til at når sånne
ting oppstår, sånn som krigen i Ukraina, så vil det veldig mange ned og hjelpe. Men det blir fort kaos. Ja, mange kokker. Mye kokker, og lite struktur på det. Og da kommer vi inn med ja, vår ekspertise, som er crisis management, eller skadesledelse, som vi kanskje kaller det på norsk, eller... For du jobber jo blant annet på filmsett, det med også, å organisere og få sett. For der også kommer du da, kall det en liten flyktningsleir, ja. Det kommer masse mennesker med forskjellige intensjoner om å gjøre ting, og så kan det fort bli kluss på linja hvis ikke du organiserer dette der. Ja, det er jo det. Så du sier, vi kommer gjerne inn med 70-100 personer, og alle fagpersoner på sitt felt. Og så skal dette syes sammen på et lite sted, for eksempel. Ja. Er det nok toaletter? Har vi mat inn? Altså sikkerhet? Ja. Altså, ja. Masse. Hvor parkerer vi? Hvor får vi dusjet? Altså alle sånne ting ja. Må også planlegges. Ja. Og derfor så, vi har jo jobbet veldig mye med både i det offentlige og private selskaper i dette med utdannet kriseledelser ja. I oljeselskaper og eller store norske bedrifter. Hvordan skal de sitte stab når sånne ting skjer? Ja, for en ledelse og en kriseledelse er to forskjellige ting. Ja, det er det. Og det mange gjør feil når det oppstår en stor hendelse, er at de blir for, går for nært inn i situasjonen. Ja, så blir de blind. De får tunnelsyn, rett og slett. Så hvis du ser på et skadested med samme brandvesenet, ja. Så vil du se at det står en leder litt lenger ute, og dirigerer styrkene sine. Og det er det jeg er på en måte utdannet til. Å, tenke et skritt foran? Ja. Sjakk. Hvilke ressurser trenger vi, og hva har vi, hva behov har vi? Og så planlegge en innsats. Ja, for hvis jeg da kommer inn med bilen min, og så skal jeg slokke den branden, og så blokkerer jeg veien til ambulansen. For eksempel. Ja. Eller som ofte skjer at ambulansen blir låst inne. Ja. Uten at det er noen som har tenkt på at den skal kanskje reise ut igjen først. Ikke sant? Ja. Så det handler om rett og slett å få et fugleperspektiv over området, ja. Og så få organisert dette på en fornuftig måte. Ja. Hva er det som møtte deg der nede? Nei, når vi kom ned der, så hadde jo han allerede blitt engasjert av en hjelpeorganisasjon til å være med og bygge i Kjemiske, så det er byen her uttales. Ja. Kjemiske. Er det en stor by? Ja, det er en bestørrelse med Hamar, ja. Kanskje. Ja. Ja. Og det er... Ikke sånn det skrives, sånn det uttales. Nei. Det skrives vel premesyl eller noe sånt, ja. Men uttales kommer ikke. Ok. Så det var litt sånn, forferdelig når jeg kom ned, hvor skal jeg kjøre? Ja, hvor er jeg? Ja. Så, nei, så vi, han var engasjert av en organisasjon som drev med, de skulle opprette et safe space for kvinner nede på togstasjonene. Safe space, hva ja, er det? Altså, det er et sted kvinner kan føle seg trygg og ta en dusj, og barna kan leke uten at våre største bekymringer der var jo trafficking. Ja. At det kom menn som lokket med seg spesielt unge jenter i biler og forsvant med dem. Okay. Og det var et stort problem der. Altså det er et problem? Det er et veldig stort problem i området der. Hvem er det som driver med dette? Jeg skjønner at det er... Jeg tror de var først på plassen nå, faktisk. Så når vi kom ned der, så vi at her var det behov for å lage noen systemer rundt flyktningene for å ivareta de i sikkerhet. Så i et sånt... Ja, for da må du bare rett og slett stanse muligheten til dem å komme inn på området, da. Ja. Og det er ikke så lett. Fordi at Polen er også avhengig av private tilbyr kyss for... flyktninger, og da blir det liksom hvem er de gode og hvem er de mindre gode. Det er umulig å se, sikkert. Ja. Så når jeg kom ned der, så vi at først var vi på dette senteret og skulle være med der, men vi så at de kanskje ikke hadde behov for vår ekspertise. Han er jo IT-spesialist. Så det vi gjorde, vi reiste opp på grensen og så på behovet der. Ja. Og vi var vel tenkt å reise inn i Ukraina og se på behov der. Men så min vakre krone så snilt sier, du er 54 år, dårlig knær, lettere astma og lesebriller, hva skal du bidra med der inne? Ja. Så da fant vi ut det at, nei, vet du hva, da kan vi heller kanskje gjøre noe i Polen. Ja. Og det vi gjorde da var at vi reiste på dette Tesco-senteret, så har du sikkert sett mye inn i media. Prøver ikke å se så mye i media, ja. Ja, ok. Tesco-senteret, hva er det? Det er Europas største transittsenter for flyktninger.
Transitt, og da vil si at da er det sånn en mellom, altså ja. En mellomlanding før de da blir sendt videre til andre. Ja, det er der de kommer rett fra grensen inn der. Og det var egentlig et nedlagt kjøpesenter. Ok. Som skulle vært revet når krigen startet. De manglet visstnok en underskrift på å få revet det. Ja. Og da kan du tenke deg hvor dårlig forfatning det er. Ja, det blir jo neste da. Ja, det er liksom ikke et sted mennesker kan bo og leve. Nei. Så når jeg kom ned der, så jo jeg at altså han eieren av dette senteret hadde bare sagt til kommunen, bare bruk det. Jeg kan vente med å rive det, så bare ta det godt til rette. Men det som skjedde da var jo at mange organisasjoner bare flyttet rett inn. Så hele senteret var dårlig organisert. Ja. Og min første jobb da når jeg kom ned der, det var jo for det første identifisere hvem er lederen. Ja. Og det viste seg å være en dame, kjempehyggelig dame, som hadde blitt suttet der av ordføreren til å drifte dette senteret. Men hun hadde jo jobb ved siden av. Ja. Så hun jobbet nattevakt og hadde liksom ikke noe kompetanse eller forutsetning for å... Så hun har ikke blitt kjøpt fri fra nattevakten sin en gang? Nei. Så hun var der noen timer før hun gikk på nattevakt, og noen timer etter hun kom fra nattevakt, og så gikk hun hjem. Og det som skjedde da var jo at jeg ble lederen på dagtid på senteret. Ja. Og det første jeg måtte gjøre, det var rett og slett, altså, tenke sånn som vi gjør i store hendelser. Hva haster, hva kan vente, hva må vente. Ja, for da må du... Begynne å sortere hva er det viktige. Og allerede dag to så begynte vi å planlegge ny oppbygging av det senteret på rominndeling. Fordi at nå gikk det for mye turister, som jeg kaller det ofte, og mennesker som ikke hadde noe grunn til å være der inne, de gikk bare rundt blant flyktningene. Det må være et problem å drive med trafficking også. Det er et veldig stort problem. Og de gikk rundt med skilter og at de kunne kjøre da, en jente til Warszawa for eksempel, eller til Tyskland. De gikk rundt med viste bilder av luksushus i Tyskland og Frankrike, at de kunne ta de der til. Og det var ingen oversikt over hvor disse jentene ble av. Så en av de første jobbene jeg gjorde, det var å flytte resepsjonen. Det første du møtte, det var da der som flyktningene ble sjekket inn og fikk et armbånd med ID. Ok. Og så måtte du vise at du var registrert for å komme inn på senteret. Så jeg ble kvitt alle disse menneskene som ikke hadde noe der å gjøre. Ok, så hvis det kommer en gris med bilder av en eller annen villa i Paris, så slipper ikke han inn på senteret? Nei, men de slapp jo inn på parkeringsplassen. Ja. Så det de prøvde da var jo å ta dem før de ble registrert. Før? Så vi hadde jo møter med politi og brannvesen og noen sånne soldatbefalsskoleelever som stod bak der to ganger for dagen. Og der vi understrekte at de måtte gjøre sikkerhet på parkeringsplassen. Fordi at når jeg kom ut der, så kunne jeg oppleve at sånn en episode, da ser jeg en som stod med gitar og snakket med noen unge jenter, og jeg forstod det sånn at han ville ha dem med seg før de ble registrert. Ja. Og så gikk jeg bort til dem og spurte hva han drev med. Så, nei, han kjente dem. Så han skulle kjøre dem til Warszawa. Aha. Så sier jeg det at, jeg tror ikke du kjenner dem. Så jeg spurte dem rett og slett, kjenner dere han? Nei, de har aldri sett han før. Og så løper han og henter bilen, en svær sånn van. Og så sier jeg, dere må jo ikke bare hoppe på dette. Men de visste jo ikke bedre. Men dem er jo flukt. Ja, så da fikk jeg, de jentene tok inn og registrere seg. Og så fikk jeg politiet til å stoppe han og fjerne han. Ja. Og det var et sånn evighetsproblem. Så dette bare gjentar seg? Ja, de bare skifter sted å være. De kan da reise inn der på jernbanestasjonen der de ikke er registrert. Eller det er sikkert Warszawa der. De bor gjerne på gaten. Og da er det ikke noe system som informerer de jentene som kommer inn med tog eller buss, at pass dere, altså dere må registreres inn. Her er dere fritt vilt. Og det var jo også det vi også hadde fokus på, at vi begynte å dele ut informasjon på grensen allerede. Ja. Og så ville vi flytte registreringen opp til grensen. De polske myndighetene ville jo ikke det. For de ville jo ikke ha en propp der oppe. Nei. De ville bare få de fortere inn i Polen og spre de der inne. Så eneste måten å gjøre det trygt er liksom å gjerne inn fra grenseovergangen til det senteret egentlig? Ja.
Og det klarte jo ikke vi. Nei. Og igjen, de polske myndighetene var vel ikke interessert i det heller. De hadde vel en veldig slapp holdning til hele systemet. Tog de ikke på alvor, tror du? Jo, men det er veldig mye politikk i dette. Så. Veldig mye. Altså, det virker som de polske myndighetene helt oppe, altså presidentnivået, de vil jo egentlig ikke være med i EU eller noe sånt har vi fått forståelsen for. Og de har en litt sånn slapp holdning til hele problematikken. Ja. Og de har kjøvet da problemet ned til ordførerne i de, altså de enkelte landsbyene og byene. Ja. Og de har jo ikke ressurser til å ivareta så mange flyktninger som kommer samtidig. Ja, når du sier så mange, mange er det? Ja, vi hadde på senteret ca. 5000 gjennom hver dag. 5000 ja. Individer gjennom mennesker hver ja. Dag? Og på senteret våre, så når jeg kom ned der, så var jo det delt opp i forskjellige rom da. De som ville for eksempel til Norge, Sverige eller andre land, de bodde på noen butikklokaler. Mm. Og de som ikke visste eller ville være i Polen, de bodde på det største lagerbygget da. Ja. Men der fikk vi beskjed om at det fikk ikke lov til, så vi skulle bare ha det i 12-24 timer på senteret, før det ble sendt videre. Da skal de videre? Da skal de videre. Så da ble det enten ja, tog til Warszawa eller Krakow, og hva som skjedde med de der, det vet jeg ikke. Men, for da er jo problemet enda større med trafficking. Ja. Så det var litt sånn frustrerende å prøve å lage et trygt sted for de der. Og så visste vi at dagen etterpå så var de fortsatt fritt vilt. Hvor jævlig frustrerende. Ja, det var det. Og vi ser jo også nå gjennom media at i Norge det er blitt et problem. Folk som oppsøker flyktningemottak. I Norge? I Norge. Nei. Jo da. Og jeg synes jo det er så... Er vi der? Ja. Det er så low life at... Altså, hva er det med menneskets natur da? Nei, det vet jeg ikke. Disse mennene her bør, kan ikke sendes med fly til ned til Ukraina, så kan de stå der nede og kjempe i stedet for. Ja. Ja. Så, nei, det er trist. Så, og et annet fokus jeg måtte sitte i gang ganske fort, det var jo hygiene. Når du har så mye mennesker som kommer gjennom et kjøpesenter, så det er realiteten er, ja. På 13 000 kvadrat, så er jo det vi mangler toaletter. Sant? Så vi fikk sitte opp sånne festivaltoaletter veldig fort. Ja. Men vi manglet håndvask for at de skulle lov å vaske seg. For i gang dette systemet med å tømme disse toalettene og rengjøre de tok jo flere uker. Ja, for de blir da fulle ganske fort. Ja, ikke så det var grisete. Og så vi hadde da utbrudd av mage-tarm-virus på senteret. Ja. Og klart det at vi, når vi kom ned der, så hadde ikke vi mopper en gang til å vaske opp dette. Så folk gikk jo og trakket i dette og dro det med seg gjennom. I oppkast og avføring? Ja. Så vi hadde da, senteret var jo mer eller mindre drevet av frivillige organisasjoner, eller frivillige enkeltpersoner. Så vi begynte å organisere og kjøpe inn mopper. Så vi fikk vasket, vi organiserte vaskegjenger av frivillige som vasket hele tiden. Og, så det var jo en døgndriftoperasjon på dette, som var veldig omfattende. Ja. Og vi hadde ca. 100 frivillige i døgnet, som jobbet bare med å ta vare på disse gjestene, som vi kalte det. Ja. Vi kalte ikke de flyktninger. Nei. Det var en av de første tingene jeg innførte, det at vi kaller ikke de flyktninger, vi kaller de gjester. Ja. Og det er også fordi at vi gir dem en status der vi tar imot dem som gjester. Mm. Og de får også en følelse av at de har en høyere verdi enn bare en flyktning, for å si det sånn. Ja. Ja. Ikke bare noe kveg som kan dyttes gjennom. Nettopp. Så når vi skiftet bare den lille enkle tingen å kalle dem gjester, så fikk vi så hele stemningen blant alle ble forandret. Ja. Så det var veldig gøy å se. Ja. Ja. Men for å få et sånt transitsenter til å fungere mer optimalt, da, er det umulig, eller er det bare snakk om politisk vilje? Nei, altså, umulig er det ikke. Det er jo faktisk ganske lett. Men det som vi manglet jo, for eksempel, vi hadde ikke PC-er. Nei. Så vi satt med håndskrevne lapper og skulle drifte dette senteret, og det er umulig. Ja. Det klarer vi ikke. Bare det
plutselig en dag så gikk vi tom for sånne registreringsbånd. Ja. Så da måtte Terje Karlsson på IT, han ringte Sintef i Norge. Ja. Og de satte ned et team som jobbet døgnet rundt med å få dette på plass. Ja. Og de, takk til de, for de har jo gjort en kjempejobb for oss denne. Bare det å lage lister over vask av toaletter. Altså alt sånne små ting som vi tar for gitt fordi at vi har PC her. Ja. Det manglet vi der nede. Ja. Så vi kunne gå plutselig tom for søppelsekker plutselig. Hvorfor vi hadde ikke et inventar som var overvåket. Ja. Så, ja, ikke sant? Ja. Det er jo så enkelt. Det er så enkelt. Hvis ikke det kommer opp et sted at nå må vi kjøpe inn, så går det tomt. Ja. Og så finner vi ut av det, for det ser så mye ting. Så du har ikke sjanse til å ha mentalt overblikk på alt. Nei. Og det frustrerende er jo at på rett på andre siden av parkeringsplassen, der lå det et annet svært senter, som også selgte PC-er og teknologi. Så etter vi skulle flytte ut disse registreringsstasjonene for sjåfører og frivillige, ut i noe telt på utsiden. Det tok 4 dager der vi ventet på strøm, og til slutt så gikk vi ned og kjøpte 400 meter med skjøteledning og dro strøm ut for å få det operativt. Ja. Så alt var der nede. Altså, Polen er jo ikke noe fattig land. Nei. Men vi måtte bruke våre egne penger da på å kjøpe PC-er og skjøteledninger og mopper og sånne ting. Og det er jo det som er så fortvilet, for når vi ser da at den norske utenriksministeren og Røde Kors-sjefen står nede på grensen der og han får mange millioner. Ja. Og så står vi der og må liksom samle tomflasker for å få kjøpt mopper til å vaske med. Så det er litt sånn de store mot de små i dette. Og det er fortvilet. For vi savnet virkelig de store organisasjonene. De kom inn med pengene sine. Ja, ja, for har du penger så får du kjøpt ting. Ja, det er så enkelt. For selv i en krise og krig så lever kapitalismen. Det gjør han. Uten penger så kommer det ingen sted. Og Polen har jo fått mye penger. Ja. Men de byene vi var i, de fikk jo ikke de pengene. Hvor går penger, tror du? Det vet jeg ikke. Jeg har mine tanker, men jeg holder kanskje litt for meg selv. Men det er veldig mye politikk i Polen. Ja. Det er mange som vil at det skal feile. For da kan de bruke det i neste valgkamp. Ja. Så hvor dette, hvor alle pengene er, det vet jeg ikke. Men de var ikke der som vi trengte dem, i hvert fall. Så det gikk jo så langt at jeg fikk telefon fra Røde Kors i Warszawa. Og han sier, jeg ber faktisk mine knær om at du kommer til Warszawa og tar over organiseringen her. Og så sa jeg, nei, men det kan jeg ikke. Nå organiserer jeg Tesco. Ja, om jeg kunne reise opp og organisere grensebaseringen. Ja. Så sa jeg, nei, det kan jeg heller ikke gjøre, for jeg har rett og slett ikke nok timer i døgnet. Nei. Men har du en mann, så kan du sende den til meg, så kan jeg gi han litt input på det. Så jeg hadde en kar med meg, eller 2 stykker som kom rett og slett for opplæring på hvordan de skulle drive den grensestasjonen. Men det må da være folk og ressurser de kunne sette inn som har noe tilsvarende erfaring, eller altså som vet litt mer hva de går til. Jeg skulle tro det. Ja. Og vi klarte jo å sitte sammen. Altså det kom engelskmenn for eksempel med som gikk og vasket der. Så når vi spurte de, hva bakgrunn har du? Ja. Så, nei, jeg driver eget IT-selskap. Ok, du skal ikke jobbe med vask, du skal jobbe med IT. IT. Ja. Så vi klarte å bygge sammen en bra start på IT-siden. Vi var ikke så heldige på ledelsesiden. Ja. Der vi hadde noen kandidater som kom inn og skulle ta over når vi skulle hjem. Ja. De holdt i 2 dager, og så knakket de sammen. Ja. Så vi kjempet litt enda for å få inn gode ressurspersoner i ledelsen. Hvor mange sånne transitleire er det? Bare rundt der som vi var, så var vel 4 eller 5. Ja. Og meningen var jo, vi var jo den beste, det må jeg få lov å si. Ja. For det sa alle. Ja. Og at vi skulle være modell for de andre. Ja. For dette har jo ikke Pol opplevd før. Nei. Så vi så litt på at hvordan vi gjorde det for å gjøre det samme systemet da, i de andre leirene. Men nå fikk jeg telefon i dag at det har blitt litt bedre. Ja. Jeg har kommet litt
noen skritt videre. Bra. Men fortsatt er trafficking et stort problem på senteret. Eller rundt senteret. Men er, ikke, kan ikke, altså, er det ikke militær eller politi? Kan de ikke løse dette der? Jo, det synes jo vi. At det skal være lett å løse. For er det avhengig av privatpersoner som kjører folk nå for at dette skal skli, eller går dette med busser og tog egentlig? Jeg mener at det er nok med busser og tog. Ja. Og vi hengte jo opp så har skiltet at det var forbudt å altså kjøre privatbiler. Ja. Altså, vi sjåfører fikk ikke lov å komme inn på senteret. Nei. Samtidig hengte vi også opp skiltet at det var forbudt å ta bilder og filme der inne. Ja. Og jeg tror nok vi var de strengeste i hele Polen på det. For ja. Jeg ser at ingen journalister fikk komme inn til oss. Nei. De måtte vente ute. Ja. Men andre sentre, da står de og filmer inne på sentrene. Ja. Ja. Og det er jo brudd på mange internasjonale lover. Ja. Vi har jo et krav til beskyttelse i en sårbar situasjon. Så klart. Og media var vel kanskje det flinkt å trakke over ja. De grensene veldig ofte. Ja, for det krysser jo veldig på en måte det å gå inn og filme for å opplyse verden, for å øke bevisstheten og få mer hjelp, og ut og gjøre det bare for å få klikk. Mm. Det er to ganske forskjellige ting. Det er det, og dessverre så er det vel sånn også at skal du få folk til å sende inn penger, så må du vise folk sånn så. Det ser du på TV hele dagen. Altså, folk viser små barn som sulter og for at folk skal sende penger. Jeg synes jo det er en uting. Mm. Men systemet er sånn kanskje, men jeg stoppet det på senteret. De fikk ikke lov å komme inn. Nei. Og det respekterte de. Ja. Ja, for det må jo være på en måte, hvis du skal på en måte, hvis det skal være den type eksponering, så må det være for en grunn. Det kan ikke være sånn at de bare flyr vilt rundt. Og så, Og så må vi tenke også på det at altså Russland har, er god på IT. Og de bruker ansiktsgjenkjenningssystemer. At hvis det kommer en familie til en offiser i Ukraina, så kan det bli brukt til å presse den offiseren. Ja. Og det tror ikke så mange i media tenker på. At, nei, for det er krig. Det er krig. At, og det er nettopp det det er. Det er krig. Dette er ikke en katastrofe. Nei, dette er ikke en sultkatastrofe eller en naturkatastrofe. Dette er krig. Og vi hadde jo... Jeg hadde et møte, det er noe som heter World Kitchen, som leverte mat inne på senteret. Også en restaurant, men alt var gratis. Så spør jeg dem, hvor får du maten fra? Nei, det er folk som kommer og lager det gjerne hjemme, og så leverer de. Hva er sikkerheten der? Ja, hvor er sikkerheten der? Altså, hvis jeg var da imot Ukraina, så kunne jeg laget en svær spagettibolle med rottegift oppi. Ja. For å skade disse kvinner og barna. Så bare det å tenke sikkerhet på en annen måte enn de gjør naturkatastrofer, for eksempel. Det manglet mye. Ja. Hvordan var angstnivå, holdt jeg på å si, på de flyktningene? Altså, hvor... Nei, altså, noen sleit veldig. Ja. Av ulike grunner. Både fordi de har opplevd ting, men også fordi at den reisen de var ute på, de var redde for de som var igjen i Ukraina. Inne på senteret der så hadde vi tre legekontorer. Ja. Det var Polsk Røde Kors, og så var det en ukrainsk organisasjon som delte ut medisiner til de som ikke har fått med seg medisiner når de reiste. Ja. Og så hadde vi et annet legekontor, som jeg ikke helt fikk forståelse av hvor det kom fra. Men vi hadde 5-6 legegrupper som kom hver dag og ville... Jeg måtte bare avvise dem, for vi hadde mer enn nok av leger. Ja. I tillegg så hadde vi et eget psykosocialt team med psykologer, ja. Som gikk rundt i disse butikkene, da, eller rommene, og snakket med folk. Og de rapporterte jo tilbake til meg at det var en del barn og en del voksne som reagerte veldig sterkt. Så de brukte mye tid på å snakke med. Men så jeg sa til dem at de fikk ikke lov å begynne en behandling på senteret der. Nei. Fordi at de ikke er ferdige med reisen sin. Nei. Å begynne med behandling da, midt i reisen, det blir feil for dem. Så det de fikk lov å drive med, det var liksom førstehjelp. Mental førstehjelp. Å snakke og være til stede for dem, men ikke drive med behandling. Vi hadde en lang diskusjon med et italiensk psykologteam som ville ha på en måte et kontor der inne. Men de fikk ikke lov å være der på grunn av
nettopp den innstillingen at de vil skal ikke drive med behandling under selve flykten. Nei. Så det var jo liksom også det å få disse legene til å ta, altså fordele arbeidsoppgaver. Ja. Og da ble jo det selvfølgelig at de måtte ta seg av hygienen, ja, og sjekke maten at den var varm nok. Ja. Hvis ikke folk ble matforgiftet. Ja. Så det var også en del av jobben å fordele liksom disse kritiske jobbene til de riktige personene. Ja, for hvis jeg forskjønner det rett nå, så fokuset da er jo når det er krig, så er du på en måte egentlig, er i første, altså nå er du i første linje, de har ikke på en måte, altså nå må vi dekke primærbehovet, sørge for at det ikke blir matforgiftet, nå må vi på en måte holde dette der. Ja. Så er det sikkert enormt viktig også at de gjestene dere hadde der, når du tenker sånn traumatisering, at de føler at det er trygge rammer. Mm. Altså hvis du har et system, enkelt å følge, du vet hvor du skal gå, du vet hva skjer i morgen, så må det hjelpe veldig på angsten. Kontra at du ikke har peiling på hva som skjer i hele tatt. Informasjon, rett og slett. Informasjon er jo alltid mangefull i sånne situasjoner. Du får aldri nok informasjon. Nei. Og det som du sier der, det å legge ting til rette, var jo også en av de viktigste fokus. Etter vi hadde liksom fått systemene i orden, eller begynt å få det i orden, for dette gikk jo veldig fort. Ja. Det var jo forandringer hver dag, interessentere der, til slutt. Så var jo det liksom det å få ut informasjon til dem. Og da var det liksom å få dem inn der, registrert dem, gi dem en seng, og gi dem, altså de skal ha mulighet til å hvile litt, de skal få mat, de skal få rene klær hvis de vil, for det delte vi også ut. De skal få følelsen av at her kan vi slappe av litt. Mm. Og så kommer det neste da, hva gjør vi nå? Mm. Og da hadde vi en rekke, en sånn butikk som vi gjorde om til, et sånn nesten et reiseselskap. Ok. Og der satt alle landene, altså Norge, Sverige, Finland, altså hele Europa satt der med sine representanter, og folk, de som ønsket det, kunne gå bort og skrive seg på listen at de ville for eksempel til Norge. Er det da myndighetspersoner fra Norge, UDI, nei, eller? Nei, her var det bare frivillige. Bare frivillige fortsatt? Ja. Vi hadde en annen, heter hun, kjemperessurs. Hun satt der i flere uker og registrerte kvinner og barn som ville til Norge. Ja. Og da kommer det da busser fra Norge ned, og så har hun da samlet sammen. Da fyller opp den bussen, og så blir det da returnert til Norge. Men de busser da, er det da fortsatt privatpersoner, eller er det myndighetene som stepper inn der? Nei, det er privatpersoner, men det er litt mer, kan vi si, organisasjoner. Eller sånne, altså det er litt mer hold bak det enn bare enkeltpersoner. Så du vet da, hvis du fyller opp en buss og sender til Norge, så har de har rent drikke på bussen, de kommer til å stoppe som litt, altså det blir tatt vare på hele veien. Og så gjorde vi også et system der at bussjåførene da måtte ha et eget bånd, der vi hadde sånn QR-kode på de. Mm. Og da tok vi de gjestene som skulle til Norge, de ble linket opp mot han sjåføren, så vi visste at han hadde med seg, og hvem han hadde med seg, på den bussen. Ja. Og på den måten kan vi ettergå da, senere hvis noe forsvinner. Ja. For det var jo det privat, altså de privatbilene, så var det et problem. Ikke sant, du har ikke kontroll på hvem har tatt med. Og det, vi har jo blitt forespurt mange, hvor er denne dame for eksempel. Ja. Og vi prøver å hjelpe politiet med å finne de tilbake igjen, men mange av de bare forsvinner rundt i Europa, uten at vi har vet hvor de er. Og det må jo også være i en sånn, i en krig, når det er så mye mennesker som flytter, så lurer du på hvor er datteren min, hvor er tanta min, hvor er mora min. Altså, for det er jo gjenforening, familiegjenforening. Mm. Ja, vi hadde noen som kom og spurte, hvor er bestemor? Hun var kommet dagen før, og de fant hun ikke. Og gjennom rett og slett detektivarbeid, ja. Så, og vi, igjen, vi har ikke PC-er. Så vi satt med, jeg har bilder, vi sitter med rett og slett lapper og prøver og det vi fant ut var at hun var kommet til Warszawa, men etter det var det ingen som visste hvor hun var. Nei. Så det er litt sånn. Så det da å ha en QR på en buss og vet at dere bestemor av deg, hun reiste til Norge. Ja. Så reiser du dit, så har du en større sjanse for å ha din familie i nærheten av deg. Så det var jo det vi begynte med. Det systemet å vite hvor folk er, sånn at vi kan trekke dem.
Ja. Og hvis det da er noen som forsvinner, så kan vi også se hvor var du sist. Mm. Hvem var du sist med? Mm. Og det var jo derfor det var viktig for oss å bli kvitt alle disse privatsjåførene. Mm. Som gikk rundt og lokket damer før vi fikk suttet på de et armbånd. Men igjen, altså de bare flyttet seg til et annet sted. Ja, men ok, men fra transit da, hvis du da på en måte fyller busser og har kontroll på det, så har du minimerer du sjansen veldig da, for da går den bussen til Norge eller Sverige, altså da går den til en destinasjon. Og så er det opp til det, da, norske myndigheter, og de kommer her til å registrere de på en måte inn, sjekke de inn i Norge, og så vite hvor de er her. Vet du mange som kommer inn til Norge hver dag nå? Nei, nei. Det vet jeg ikke. Jeg har sett noen tall, men jeg tror det er veldig varierende fra dag til dag. Hvem som kommer. Er det på 100 eller er det på 1000, tror du? Nei, jeg tror nok det vi snakker om 100, kanskje, som kommer hver dag. Mer kaffe. Men vi ser jo som sagt at systemet i Norge er jo ikke vantatt heller. Det var jo en ung jente som ble voldtatt oppe i Tromsø av en kar. Ok. Du så på nyheten i går. Ja. Og det er jo igjen, vi må på en måte sikre at disse grisene, som jeg kaller dem, ikke får tilgang til dem. Nei, egentlig sånn, det er litt vanskelig å pakke huet rundt det, at det er predators som går inn. Men er det ikke det som er genetikken om seg, som går inn på offeret? Jo, det er kanskje det. Så gjerne så vi snakket om, send de til Ukraina. Ja. Når vi tar de, så sender de. Gi dem en rifle, og så kan de få lov til å... Skal vi fortelle de som tar imot dem at det er grunnen til at de er der. Ja. Så vi kan det gå. Ja. Det er litt sånn brutalt, men jeg blir veldig sint når jeg ser disse unge jentene bli tatt... og vi klarer ikke å stoppe nå. Vi fyller biler, og det er det siste vi ser til det. Men det er liksom, om det er som en eller to sånne gubber som gjør sånn, så jeg har ikke forståelse med det, men når det blir en sånn trend, altså at det kommer køer inn, det er helt sykt. Ja, vi hadde jeg sto faktisk på intervjuet av Dagbladet om dette med trafficking. Og rett bak meg så stoppet det da en bil med tre store karer i. Dette var en liten bil. Og sjåføren gikk ut og hang skilt over, eller rundt halsen, og at han kunne kjøre folk til Warszawa. Så jeg bare stoppet ting. Hva er du driver med? Dette er ikke lov, sier jeg. Nei. Nei, men han gjorde, ville nå bare hjelpe. Så jeg, men altså, hvor mange kan du hjelpe inn i den bilen? Ja. Det er kanskje en dame, så er det plass tilbake i bilen. Ja. Og hvis du vil hjelpe, så har jeg endelig noe jobb til deg. Da kan du gå ned og registrere deg. Skal du få lov til å begynne å vaske her inne? Ja. Men det gjorde de ikke. Nei. Så de gikk og hovret der til de så at jeg skulle gå. Og da prøvde de seg igjen, og da fikk jeg jogget dem vekk. Rett og slett. Ja. For det at det kan godt være at du har et stort hjerte og har lyst til å hjelpe mennesker i nød, men når det kommer tre stor vokste karer i en pitteliten bil, så ikke det er plass til... Ja. En familie, så er ikke det... 1+1. Det er veldig 1+1. Mm. Og det... Men du prater på leger. Mm. For det som... det er jo folk som har behov for... Altså, om det er insulin, eller om det er altså, blodtrykksmedisin. Ja. Altså, det kan være mange som har medisinske utfordringer. Hvordan løser det da på en måte? Altså, for det må jo bygge en veldig angst da. Hvis jeg da er avhengig av insulin, så vet jeg at jeg har ikke så mye, og så skal jeg på en buss til Norge, eller Sverige, eller Finland. Hvordan sikrer vi? Ja, altså, det var jo mange som donerte medisiner nede der. Ja. Og da var jo det viktig for oss å få sortert det. For det kunne ligge da hjertemedisinen sammen med hostesaft. Og, alt. Ja, alt var liksom bare oppe i samme posen. Så det, vi satt da folk, leger og sykepleiere til å sortere, bare for å rydde opp i det. Og så hadde vi et apotek der inne, som mennesker som trengte medisiner kunne komme og få medisinen de trengte. Så kan vi si det at det var kanskje ikke nødvendigvis vi måtte stole på hva de sa. Ja, du har ikke noe resept. Nei, du har ikke resept, og du har ikke noe bakgrunnsinformasjon. Så de som drev med det, jeg var ikke alltid enig i hva de gjorde, men de fikk noe operere der inne. Mm. Ellers hadde vi da leger som kunne på en måte behandle de
symptomene som kom. Mm. Og de gjorde en kjempejobb. Og de, vi, det var jo en døgnåpent. Så det var liksom mye ressurser som ble satt inne. Men så er jo det også sånn med sånne katastrofer eller sånne innsatser etter her. De første, den første måneden så er det masse folk som kommer. Mm. Og jeg sa til disse legeteamene som kommer og ville bidra, kanskje dere kommer tilbake med en måned eller to måneder. Mm. For da trenger vi dere. Mm. Vi trenger ikke dere nå, for nå har jo vi, vi måtte jo skubbe vekk legeteam hele tiden, for det var så mye, mye av de. Men sånn som nå, eller om en måned, så forsvinner de hjem igjen. Mm. Og da trenger vi liksom folk som kan avløse. Mm. Så det er litt sånn, en av de tingene som jeg hadde fokus på var jo også dette med, vi brukte ca. 100 frivillige pasienter hver dag. Det var, det var minimum vi trengte. Og hvis du tenker deg en sånn X- og Y-akse, så har du tid, og så bortevar og personell oppover. Og du har en sånn stiplet linje som sier minimum for å være operasjonell. Mm. På et eller annet tidspunkt så vil den med frivillig begynne å gå nedover. Ja. Og så må du finne ut hvor tid er det krysset, hvor tid kommer den kritiske grensen der vi trenger folk. Så vi fikk en organisasjon til å begynne å ansette frivillige, sånn at de hadde en jobb, og de kunne stå der nede litt lenger enn bare gjerne 14 år av ferie. Mm. Men så er det også viktig å ikke brenne de ut, at ikke de jobber døgnet rundt. Mm. Så jeg innførte da 12 timers vakter. Mm. At de var 12 timer på, så måtte de ha 12 timer hvile. For det er klart, når du reiser ned der, så jobber du døgnet rundt. Men da holder du gjerne i 14 dager. Så, ja, så blir det bare rot. Ja. Ja, for jeg har jo, som sikkert veldig mange andre, også, følt litt på at vi skal ha vært nede og gjort et eller annet for å bidra. Og så skjedde ting veldig fort her. Mm. Så det jeg jo for så tenkte er jo litt i kjølvannet av det du sier her, at det har gått opp for meg at dette her er en langvarig problematikk. Så det er liksom ikke, i stedet for å gå og sprenge i køen, så heller bare puste litt med magen nå, ja. og så kommer min tid der jeg eventuelt kan få være med og bidra med noe. Men hva bør folk tenke på? Altså, hvis du tenker sånn, at ok, jeg ser at jeg har lyst til å bruke, jeg kan ta ut tidlig sommerferie, jeg kan reise i mai, altså gjøre et eller annet, og jeg ønsker å bruke de 3-4 ukene der nede, og ha mulighet til å få tilpasset det med jobb og økonomi, så det kan skje, men hvordan bør, hva bør jeg gjøre, altså for at det skal gagne folket der nede best mulig da? Hvor, er det noen sted jeg kan melde min interesse? Hvor god tid bør jeg gi dem? Altså, jeg skjønner jo nå at nå kunne du få til en aksa, ja. Så hadde det vært veldig stor hjelp for deg å vite at i 1. juni så kommer det 30 stykk inn, så nå har den og den kompetansen. Ja. Altså, vi hjelper oss. Vi har jo samarbeid med mange små organisasjoner der nede. Ulike organisasjoner, sånn som Paracru, veldig flott organisasjon, de driver og går over grensen om natten, og så gir de mat og sånne ladere eller sånne powerbanker til folk som står i kø for å komme ut. Ja. Så de driver mer sånn aktiv. Ja, for det står folk på i kø, altså som ikke kommer seg over på grunn av at det skal, for dem, det er ikke sånn at de har åpnet grenser, bare løp den retning, folkens, du skal registreres inn. Ja. Ja, og da kan du gjerne stå der i 5-6 timer midt på natten og fryse. Og de har jo bare med seg det de klarer å bære. Så da går de inn med litt sånn varm drikke og powerbanker og litt sånn, og gjerne hjelper eldre som trenger det, eller folk med et eller annet handicap eller noe sånt. Så der har vi en gruppe, og så har vi en gruppe som driver inn i Ukraina med forsyninger, henter de i Pol og kjører det til Lviv for eksempel, eller lenger inn hvis de trenger det. Så der er det en gruppe som også trenger ressurser etter hvert. Vi har folk på Tesco-senteret. Vi har også folk på andre grensepasseringer nå, som bygger opp sine egne lagre med forsyninger, sånn at de kan da frakte de over grensen. Så vi trenger masse folk også i fremtiden, og ta gjerne kontakt med oss på helpers.no for å melde hva du kan og hva du har lyst til. Så kan dere være behjelpelige med å sette dem i kontakt med de riktige instansene. Ja, for det er viktig å havne på riktig sted.
Ja, ellers så blir det mye armer og ben. Ja. Kanskje. Og du kaster bort tiden din med å lete hvor vil du jobbe. Minn meg på at vi legger ved link. At vi legger inn det kommentar, at vi får inn den linken der nå. Ja. Så hvis det noen som tenker dette, og om du ikke har tid til å reise ned neste uke, så kan det godt hende at i september så er behovet akkurat like. Altså, vi begge vet at det behovet er sikkert like stort da. Ja, og så skal vi også tenke på, vi bør jo allerede nå begynne å tenke på gjenoppbygging av Ukraina. Mm. At det også kommer en fase der vi skal inn og bidra på den siden. Mm. Så det er mye, mye arbeid som gjenstår i Ukraina. Mm. Det er ikke bare sånn, etter en måned så er alt på stell. Heldigvis nå så begynner de store organisasjonene å komme på plass. Jeg så flyktningehjelpen var i Warszawa i hvert fall. Mm. Vi traff jo mange sånne FN-organisasjoner der nede, men de var ikke der offisielt, for de må jo bli invitert av den polske regjeringen. Ja. Men det ser ut nå så det begynner å løsne litt, så de store tunge kommer inn nå. Og det er på tide. Hvordan er rekrutteringen av de flyktningene som kommer over grensa da? Rekrutterer dere mye der med mennesker som da velger å vente med å reise videre, men blir igjen og hjelper til? Altså det som, og det er også en side der, at motsetning til andre katastrofer som vi har sett, sånn som så de som kom til Lefsos og Hellas, og de som kom fra Syria til Sør-Libanon, så er jo ofte det Europa, det er et steg opp for dem. Ja. Det er liksom, når de kom til Europa, så er de redde liksom. Mm. Ukrainerne vil ikke til Europa. De vil være i Ukraina? De vil være i Ukraina, eller så nærmest som mulig. De vil gjerne være på grensen bare. Ja. De ser ikke på det å komme til Norge som noe lykke. Altså det er ikke noe, det er også vi hadde flyktet til Danmark. Ja, det hadde ikke. Ja. Det er ikke noe, det er ikke noe steg opp, så hvorfor skal jeg være der? Ja. De vil raskt tilbake igjen. Ja. Men det vi gjorde da var jo, vi spurte jo, og vi tilbyr å ansette ukrainske som hadde både, var flerspråklige, så hadde dette med, som var advokater, hadde jussbakgrunn eller sånne ting, så vi kunne bruke de i denne prosessen der nede. Og noen sa ja til det. Ja. Men klart, du kommer sliten over grensen og tilbyr jobb, så ikke det alle så. Ja, så tenker jeg bare med kommunikasjonen i forhold til med de farene som de står foran da. Kanskje er det lettere for dem å forstå faren hvis det kommer, altså at jeg møter en nordmann som sier at her må du passe på unga dine, August. Mm. Altså, ja. Altså vi engasjerte flyktninger eller gjester da, ja, til å drive sånt arbeid. Mm. Og klart det er at alle mennesker vil jo helst jobbe selv. Ja. De vil jo ikke være en belastning der. Nei. De kommer. Og igjen, disse her, det er ressurspersoner. Ja. De har samme skolesystem som i Norge, så det er ikke analfabeter som kommer. Nei. Og når du spør liksom, hva kan folk gjøre? Altså vi så jo svære dunger med klær som hadde blitt kastet på siden av veien her nede. For i Norge så tenker vi at klær, hvis jeg har noen gamle klær hjemme, så kan jeg gi det. Ja. Og det er jo en veldig fin gest. Ja. Men problemet er at de kan jo ikke bære det med seg. Nei. Så det er faktisk bedre å samle inn klær da, i Norge og ha de her til de kommer her. Ja, for sant? Ja, ja. Altså nå datter logikken inn liksom. Vi kjører klær ned dit for at de skal bære med seg det tilbake hit. Ja. Og det gjør det ikke, så det, vi så jo altså, masse hauger med klær som lå ute i regnet og ble ødelagt. Ja. For det, hvem skal ha det liksom? Ja, for, de flykter ut av landet nå. Mm. Ja. Så det er bedre å ha det her hjemme i Norge, så de kan komme her og plukke hvis de trenger det. Ja. Ja. Men flyktninger, vi alle har jo sett på en måte etter 2. verdenskrig, folk kommer drannes på kofferter, de har barnevogner fylt opp til randen, hvordan funker det? Altså, det er jo en logistikk, for det. Mange av dem som har flyttet fra hjemma sine har jo sikkert ting som står dem veldig nært og kjært, og ting dem oppfatter, altså vi har jo drevet å handle dasspapir her i Norge ved oppstarten, så jeg vil jo tro at du vil se en del rart av hva folk tenker å ta med seg, eller hvordan funker den logistikken der? For dette skal jo inn på det kjøpesenteret. Mm. Det skal jo håndteres dette der også. Nei, altså, er det noen begrensning på hva de har lov til å ha med seg? Eller? Nei, og de fleste de tar bare med seg det de klarer å gå med. Ja. Og det betyr at de har en trillekoffert hver. Ja. Og
barna har med seg en liten ryggsekk med leker. Ja. That's it. De har ikke med seg TV og sofa og sånt så der, for dette, de må bære det over grensen. Ja. Så det de gjør da er at når de får rene klær inn på Tesco-senteret, så kaster de gjerne det som ikke er rent. Ikke er rent. Fordi at vi har ikke noen mulighet til å vaske det for dem. Så det blir på en måte en sånn byttehandel. Ja. Du får en ny buksa av meg, og så kaster vi den som du hadde på deg. Ja. Ja. Så det er sånn det er. Så når de kommer til Norge, så har de en koffert med seg. Ja. Og da trenger de selvfølgelig både få vasket det, men også gjerne skiftet det hvis det ikke er mulig å vaske. Og så må vi tenke på at nå kommer det en sommer. Right? De har gjerne vinterklær. Ja. Mm. Så da trenger de faktisk sommerklær. Når de da kom til Norge. Det er kanskje Guds lykke opp i det hele, at dette ikke skjedde i desember. Ja. At som med tanke på vinteren og at du... Ja, det er, når jeg snakker med de gutta fra Power Cruise, så er jo det... Altså, de står jo og fryser om natten der nede i kuldegrader. Ja. Og kan tenke deg selv, hvis du skal stå på grensen til Sverige en natt med små barn. Ja, og hadde vært 30. Men hva gjør du? Altså, for det kommer noen med barn på en måned eller to, altså ja. Spedbarn. Ja. Hvordan kommer de foran i kø? Altså, hvordan... Ikke nødvendigvis, for det er så mange. Det er mye. Det er jo bare kvinner og barn. Ja. Og så har vi da noen eldre menn, ja. Eller noen som da, ja, av sykdom ikke kan være soldater. Mm. Og vi hadde jo sånn egne på Tesco der, egne mor og barn, spedbarnrom, ja. Sånn at de minste kunne være der. Ja. Vi hadde en egen nesten en barnehage, ja. Sånn at vi prøvde å gjøre det gøy for de større barna. Mm. Vi hadde inne klovner, vi hadde masse frivillige som danset og lagde musikk og tegninger og engasjerte de på den måten for å gi dem en pause i flukten. Ja. Så det var veldig... Er det viktig å gi pauser i flukten? Ja da, mentale pauser, det er utrolig viktig. For hvis du bare sitter og tenker på dette og syker deg ned, så blir du deprimert. Ja. Så vi prøvde å gi barna en positiv opplevelse før vi visste da selvfølgelig at de måtte reise videre. Og det er selv meg som ser på meg selv som en tøff kar med mye kunnskap, og du må vekke 400-500 barn klokken 8 en fredagskveld og sende dem ut på veien igjen. Ja. For det at du vet at det kommer et nytt lass, og du trenger den plassen til det nye lasset. Mm. Så falt det noen tårer, jeg sier det. Det er tøft, så både far og alt å stå og måtte fortelle en mor med et lite barn at sorry, nå har du vært her for lenge, nå må du videre. For det at hvis det ikke vi har plass, så kommer ikke de over grensen. Da stenger de grensen. Ja, så du er nødt til å dytte dem videre? Ja, så da må de på tog til Warszawa eller på busser til andre steder. Men det er jo ikke det du har lyst til. Nei. Du vil jo at de skal få sove. Ja. Hva er den største frykten for mødre der? Det er ikke lett å si. Nei. Er det noen gjentagende spørsmål du får, eller usikkerheter rundt? Nei, jeg tror det jeg opplevde var at de er oppegående, de som er der. De vet sin situasjon. De er lei seg selvfølgelig for situasjonen hjemme. De er redde for den mannen som er igjen hjemme, eller besteforeldre. De er usikre på hvor de skal og hvordan de skal gå med barna. Men de er også litt sånn nummen. De er i den flyten. Ja. Så det er liksom å tenke, hva gjør vi altså, i morgen? Ja. De tenker ikke lenger enn det. Nei, det går step by step. Det er step by step. Det er jo en naturlig reaksjon nå for å ikke knekke. Mm. Og du må få litt tunnelsyn. Og da, som du sa i sted, informasjon er jo veldig viktig. Mm. Så da når jeg reiste nå, så hadde vi begynt å henge opp sånne svære TV-er på veggen med informasjon hvor de busser og tog gikk. Bra. Så det blir på en måte en slags, hvis du tenker en flyplass eller jernbanestasjon. Ja, men vi vet jo hvor stresset vi blir på Gardermoen hvis ikke du vet hvor utsjekkheten din er. Ja. Så du klarer jo ikke å slappe av. Nei. Hvis ikke du vet hvor er det jeg skal møte opp og når er det jeg skal møte opp. Ja, sant. Hva skjer hvis jeg kommer for sent? Ja. Hvor havner jeg en da? Ja, det er ikke godt å si. Hvis du har lyst til å reise til Norge og det går ikke buss før om to dager, så må du fortsatt reise videre, så må du finne en annen måte å komme til Norge på. Ja. Så det er litt det der å mette det der informasjonsbehovet er
det var veldig vanskelig i utgangspunktet, men spesielt også når ikke vi ikke hadde ressursene til å gjøre det. Er det noen land som er mer populære å reise til? Altså, er det overvekt av folk som vil være i Polen, for eksempel? Altså? Ja, det er Polen og Tyskland, faktisk. Polen og Tyskland? Av en eller merkelig grunn, for Tyskland ble jo veldig fort, fikk alt for mange, så de bodde jo på gaten, og de, systemet brøt jo nesten sammen. Ok. Så begynte jo også Portugal å bli populært. Portugal og Spania. Utfordringen der var jo at de har et annet visumsystem. Så hvis ikke du hadde fylt ut papirene i forkant, og du reiste ned der, så havnet du på gaten uten hjelp. Så informasjonsstrømmen var jo kanskje ikke så god på de forskjellige landene. På hva må du ha med deg av papirer før du kommer for å få hjelp. Har de fleste med seg pass og papirer? Ja, ja. Det hadde de nok. Men de hadde gjerne ikke stempel i det passet. Nei. For du må stemple deg også ut fra Ukraina. Okay. Så i begynnelsen så var det et problem at folk ikke fikk stempel. Ja. Og da kom det liksom ikke videre. Så vi hadde en dame, hun reiste helt til Warszawa og snudde og reiste tilbake igjen til Ukraina for å begynne på reisen på nytt igjen. For å få stempel? For å få stempel. Hun var 78 år. Uff. Det er så kjent når på en måte sånn byråkrati. Ja, det er, byråkrati fungerer veldig godt når det fungerer, og så blir det bare klusten. Det har ikke noe slingensmål, og det er jo litt trist. Men Ukraina som land, det er jo et stort land. Mm. Så jeg skjønner på en måte hovedstaden at det kommer mye flyktinger derfra. Men er det en store byer, landsdeler som ikke flyktningstrømmene allerede har startet, men mest sannsynlig kommer til å starte etter hvert som russere fortsetter kriget, eller har ikke russere nå bomba og laget helvete overalt som kommer fra hele landet? Nei, altså, nå sier jeg jo at russerne trekker seg tilbake igjen i nord for å konsentrere seg om Sør-Ukraina, altså okay. Donbass-region og sånt. Ja. Men hva vi skal stole på russerne gjør, det er... Nei, der har vi bomba litt da. Ja. Russerne er klart å gjøre det og vise hvor udugelige de er, for å si det rett ut. Mm. Det er flaut det de har gjort. Mm. På alle nivåer? På alle nivåer. Men det får noe verre. Men når jeg reiste, så fikk vi opplysning om at det var 1 million flyktinger i Lviv, altså helt vest i Ukraina, som ikke hadde kommet over grensen. Ja. Og så har jo da ryktet gått om at Hviterussland skulle involvere seg i krigen og gå ned langs grensen til Polen og stenge den fluktveien. Så de har lyst til å stenge flukten også? Ja, og det motivet de er jo for at de vil ikke ha at vestlige land skal sende våpen inn til Ukraina. Så de vil stenge den transportruten. Da. Ok. Og hvis de gjør det, hvis Hviterussland engasjerer seg og begynner å gå nedover mot Lviv og lukke, så vil du nok se en kjempe eksplosjon i dette med flyktninger som kommer over. Ja. Nå vil de være i Lviv-området, for de vil være i Ukraina. Så det er veldig mange som har flyttet internt i Ukraina, etter hvert som på en måte ballongen har blitt klemt, og så fyller den seg bare opp i andre enden, og hvis det blir mer press der, så har vi et kjempeproblem. Ja, og så ser du da at det er mange som vil være i Ukraina, for altså Ukraina er jo Europas største matfat. Ja. Og nå skal jo de på en måte begynne å så igjen. Og, men jeg ser at russere har begynt å bombe gårder og sånt der også. Ja, og det kommer til å bli en katastrofe for oss alle. Ja, vi hadde jo noen gårdbrukere inne i går. Ja. Og det er jo, vi har jo, altså. Vi har ikke nok mat i Norge. Nei. Vi har ikke det. Vi har ikke det. Det har jo vært et problem veldig lenge. Og det er nesten også et sånt bevisst fra myndighetens side at vi skal ikke være selvforsynt. Nei, og det er litt sånn krise for noe sånn rent, det er jo en annen sak, men det har med både drivstoff og strømavgifter og kostnad på kunstgjørsel og så videre, som gjør at nå har masse norske bandprodusenter meldt inn dyrene sine til slakt, for de har ikke råd til å produsere fôret til dem. De får det ikke til å gå rundt. Mm. Og så samtidig så, nå ikke ta meg på det, men jeg tror at er det 14-16% av all hvete i verden kommer fra Ukraina, Og så er det noen og 20 som kommer fra Russland. Mm. Og så ser vi nå bilder at Russland har da aktivt begynt å knuse gårdsbruk i Ukraina. Så da begynner vi å snakke om tett opp under 40% av bare veta
til verden. Ja, og du må jo se det, hvem som er avhengig av Ukraina. Altså, du har Libanon for eksempel, som importerer det meste derfra. Tyrkia er stor importør. Så de landene som kanskje i utgangspunktet er litt sånn failed states, som vi kaller det. Altså de ikke er så gode på ting fra før av, de får det enda verre nå. Ja. Og det gjør jo at konflikter kan blusse opp, spesielt i Midtøsten også. Så vi kan få nye kriger ut av det? Nye kriger og nye flyktningesituasjoner der folk må flykte. Så dette her har jo ikke bare en liten konsekvens for Ukraina, for å si det sånn. Dette er jo verdensomspennende. Ja, og det er jo også, vi har jo hatt en lengre periode nå, der det har blitt en høyere sånn type globalisering da, at vi handler mellom landa. Og tanken er jo forstått grei. Men utfordringen er jo, hvis du og jeg da, vi har drevet firma, og så blir vi globalisert det firma, men du og jeg er egentlig bare to små drittunger, som folk har bare behandlet med respekt, altså bare sånn politisk korrekthet, men i utgangspunktet så vet vi at hele verden driter totalt i Norge. Det er bare Norge som bryr seg om Norge. Ja, og så tror vi på en måte, altså jeg vet ikke hvor mange prosent av olje vi, altså vi lager noe olje som er mye for oss når vi er innbyggere, men vi er veldig få folk, ikke sant? Vi er ikke en forstad i et stort land. Og så skjønner vi ikke at vi kommer ikke til å få maten først. Det hjelper ikke om vi har penger. For jeg tror verden i seg selv skiter totalt i Norge når det kommer, og det er 5 millioner. Ja. Altså la noe de folkene der dø, da. Det er altså... Det er jo ikke en tredjedel av hovedstaden vår engang, så skit noe i Norge. Så jeg tror det er sånn i denne globaliseringen, altså å være med på å globalisere når du er en liten dritt, som du og jeg er, da trekker vi et jævla kort strå, tror jeg. Ja, så er ikke det London er 8 millioner innbyggere? Ja, det er en by i England, ikke sant? Ja. Så hvis du tror da at borgermesteren i London kommer til å prioritere oss på noen som helst måte, da tenker jeg, det er toska der, for det bare så noen poteter og ordne og styre. Men at vi ikke tar vare på gardbruket vårt i den tiden her nå, er ikke det litt sykt? Eller fiskeriet vårt. Ja. Ja, og så oppdrettslaksen vårt, det er jo importmat de får noe med. Nei, altså det er mye riktig det du sier, at vi, altså når vi hører politikerne våre, når Støre og disse her står på TV og sier, nå har vi snakket med Putin, og nå har vi gjort det, og vi har gjort det, så det er bare tull, for det at vi er også denne lille ungen som sitter på enden av bordet på søndagsmiddagen. Du blir hørt, men... Det er bare for at du skal stille etterpå, liksom. Ja, ikke lage så mye støy. Ja. Vi har ikke, og nå har vi betalt mange millioner for å komme inn i sikkerhetsrådet, så bare var tull. Men de norske politikerne har kanskje litt sånn grandiose tanker om seg selv i verdensbildet. Ja. Og det må vi... Kanskje ta litt personlig, så synes jeg det er at vi bør ta det litt på alvor. Vi bør se at fiskeriet vårt har vi selvt ut av landet, Kina. Skal vi kjøpe fisk på butikken i dag, så står det CE. Altså det står at den er foredlet i Kina. Ja. Det er jo helt latt av det. Ja. Vi har gjennom mange år fått advarsler om at vi ikke er robust nok på egen matvareproduksjon. Har ikke tatt det så seriøst. Og så har vi selvfølgelig det at Europa nå har vært avhengig av russisk gass. Vi pumper jo penger inn i Russland ennå. USA kjøper akkurat mye gass og olje til Russland ennå. Men de kommer nok til å se på andre løsninger etter hvert. Spørsmålet altså, kanskje om vi hører litt mindre på Greta Thunberg i det øyeblikket her nå, og så tenker vi litt mer på å være litt robuste. Altså når vi snakket tidligere, tidligere om at et brød kunne koste 100 kroner i Norge til sommeren, så begynner vi å nærme oss denne... Tror du om at de kan gjøre det? Ja, for det at det blir for dyrt å produsere. Og når bensinprisene... Seriøst? Ja. Og når bensinprisene våre så er det 25 kroner. Ja, jeg tror det. Det er jo helt forferdelig. Og strømprisene har vært sånn som den har vært. Så ser vi hvor sårbar det systemet vi har er. Men Norge som nasjon tjener jo gode penger på dette. Altså, Norge håver jo 1 milliard på disse prisene, men vi nordmenn får kanskje ikke dra samme nytten av det. Nei, jeg blir jo veldig sånn frustrert og skremt. Jeg vet at jeg spiser mat hver dag da, og jeg vet at jeg ønsker å gi det til ungene mine hver dag. Jeg vet at med tanke på den magen jeg har nå,
så spiser jeg tydeligvis litt for mye. Mm. Så jeg tåler mindre mat, og ungene mine tåler helt sikkert litt mindre variasjon i maten. Altså vi kan gjøre en del der. Men jeg har ikke lyst til at vi ikke... Altså jeg tenker sånn, hvis jeg hadde leid inn deg nå, og så ser jeg at okay, nå ser fly opp i lufta, og så ser du verdensbildet her nå, hva tenker du dere? Mm. Hva bør vi begynne å forberede? Hva ville du tenkt? Altså, det er så helt naturlig å tenke på at vi bør være mer selvforsynte på fiskefredling, ja, og kornproduksjon og kjøttproduksjon. Ja. At vi bør være litt mer robuste for sånne tider som vi er inne i nå. Ja. For nå har vi kanskje hvilt litt på løvebærene. Nå er det mange år siden det var krig i Europa. Ja, så vi har penger til å importere alt. Vi, altså, ja, vi kan ha 10 litt, sorter i alle butikkhyllene. Ja, og vi liksom, altså, sist var vel i Jugoslavia, det var krig i Norge. Mm. Er krig i verden. Mm. Og vi er litt sånn plassert i Norge. Vi snakker til og med om, altså du ser Miljøpartiet som ville fjerne all oljeproduksjon og gassproduksjon. Ja. Det er litt sånn, vi er rik når vi har lov til å tenke sånn. Ja. Og bare spise, ja, ikke spise kjøtt og bare sånn. Da er vi litt rik. Ja. Det er kun rike land som tenker sånn. Ja. Så vi må tenke litt at verden er ikke et trygt sted, selv om det er 50 år med fred. Mm. Og det viser jo spesielt denne krigen her. Mm. Og det er jo sånn at det går omtrent 50 år mellom hver stor krig i Europa. Mm. Fra Napoleonstiden til første og andre verdenskrig og til nå, så er det liksom, det kommer med jevne mellomrom. Og det er også når det kommer til robusthet da, og selvforsynthet, mm, om det er energi eller om det er mat, det er jo forhold til energi det også. Mm. Så er dette litt sånn her, kall det russisk rullett. Mm. Men sånn, og igjen, jeg forstår meg ikke på det her, men i hvert fall sånn der, med tanke på at han Putin, jeg stoler ikke nok på han til at jeg hadde vært villig til å ta sjansen på at vi ikke øker matproduksjonen i Norge nå. Altså, da er det litt for mange kuler i kammeret. Altså, det er ikke sånn at bare nei, satser på at han Putin finner sikkert ikke på noe mer tull, at det går sikkert bra, at det er så nei, vi trenger ikke så mye mat i år, gutta. Vi drar ned matproduksjonen, og så tar vi og justerer opp litt pris. Altså, jeg hadde aldri tatt den risikoen. Altså, for det er magefølelsen min sier at vi har et Europa som mest sannsynlig kommer til å forandre seg for lang, lang, lang tid. Mm. Det kan kanskje gå sånn tålig greit, men sjansen for at det går ordentlig til Dundas er veldig, veldig, veldig stor. Da vil jeg bare tenke på, altså det første jeg gjør da er å fylle opp liksom spiskammeret mitt. Mm. Men du så jo det under korona med dopapir. Ja. Vi først fyller vårt eget lager før vi hjelper av naboen. Ja. Og sånn er jo landet også. Altså, en leder i et land vil ikke godta at sine innbyggere lider for det at de skal hjelpe andre. De vil først sørge for seg selv, og så vil de... Gjør vi det i Norge? Nei, ja, jeg tror nok det også. Altså, føler du at Støre og gjengen nå bare virkelig nå... Ja. Nå må vi tenke på folk av oss selv, ja. Må vi tenke på maten til neste år, og så får vi det på stell først, og så skal vi hjelpe ut av det du føler skjer? Nei, men altså, hvis du går litt igjen tilbake til fugleperspektivet, ja. Vi tjener utrolig mye penger på det som skjer i Europa nå. Ja. Norges bankboks, den fylles med penger. Jeg tenker da at vi burde hjulpe bøndene med å si at de får billigere strøm. Ja, og drivstoff. Og drivstoff. Såkalte avgiftsfrie. Ja. Disse som driver med fiske, at de får bedre, altså får opp igjen disse fabrikkene som vi har. Kina er heller ikke en så stabilt land for oss å satse pengene våre på. Nei, jeg vil jo si at du er en ganske sånn reckless gambler, mm, hvis du legger alle eggene dine i kurven, ja, til kineseren. Og så når du sier at vi er jo bare 5 millioner innbyggere, vi har utrolig mye penger, burde vi gjort det bedre? Ja. Jeg synes personlig at vi har blitt veldig late og sånne småfeite nordmenn som er veldig opptatt av ting vi kan kjøpe og oppleve. Ja. Altså bruke penger på ting uten å orke å jobbe for det. Nå så jeg også i Ringsaker, så var det liksom de etterlyste folk som kunne jobbe på jordbæråkeren og disse
polske som ikke kom på grunn av korona, så fikk de tak i norske arbeidere. Nei. Det at det liksom, jeg har ikke lyst til å jobbe manuelt på en gård. Så det litt sånn. Men det magiske er liksom at, at det som, at det kommer fram da, i medium, liksom, altså, ja, vi har problemer med jordbærplukker og sånne ting, og så var det sånn der, ja, men karbohydrater og kjøtt, som vi må ha for leva, skal vi fokusere på det, folkens? Eller, altså, for jordbær er jo også bare en jævla luksusvare, ikke sant? Det gjør det. Ja, men det, det er jo liksom, hvis avisen er skrevne, og jordbærsesongen, og nå står den i brand og i fare, og så glemmer vi at vi må ha brød, og vi må ha kjøtt, vi må ha fisk, og grønnsaker må vi ha. Ja. Altså, jeg vet ikke hva planmyndigheten er. Jeg håper jo de har en plan for dette. For det at, som du sier, vi kommer til å være i den situasjonen her i mange, mange år. Ja, for jeg tror ikke dette går ikke over til, til Santans. Nei. Uansett om de russerne trekker seg ut i morgen, så skal jo de også ha tid til å rydde, rydde og begynne å produsere mat i Ukraina igjen. Så og mister de denne sesongen, så går det for to år før vi er. Ja, for nå til våren nå da, så ser jeg ikke for meg store traktorer med såmaskiner som går og sår. Altså, noe sier meg at det tradisjonelle jordbruket kommer ikke til å gå på samme måte. For nå, altså, store deler vil nok fortsatt være der, men det er sårbart. Men drivstoff til de maskinen skal drive på, det går jo til tankser nå. Altså, det kommer jo ikke, en lokal dieselbil å levere suppe til landbruksredskaper nå. Altså, er det krig borte der, så de kommer til å ta alt. Ja, og de bomber jo også drivstofflaget bevisst denne. Ja, og det skal jo lastebiler som skal kjøre på veier og levere sovkorn, det skal levere kunstgjørselen, og det er energiprisen vi har nå, så er det 5 ganger på kunstgjørselen. Ja. Og kunstgjørselen, den er altså så essensiell, for at vi skal kunne produsere, altså det er det som er, de sliter med nå, det er jo, jeg tror 20% av norske gårdbrukere har ikke hatt råd til å kjøpe en kunstgjørsel. Ja. Og da tror jeg liksom, det halverer produksjonen, hvis ikke enda mer, av den åkerlappen. Vi må lage en plan, og det håper jeg myndighetene har. Jeg vet ikke, jobber ikke med myndighetene. Nei. Men jeg håper det, at vi. Det ser jo litt dårlig ut da. Vi får tro at de gjør det riktig. Ja. Ja, men da synes jeg det er rart at vi ikke hører om det. For ofte hvis folk gjør det riktig, så er de flinke å si for at de gjør det. Ja. Det er jo sånn. Ja. Nei, men du har jo vært mange steder rundt i verden der det har vært unntakstilstander da. Og da har du sikkert sett gjentatte ganger at det med mat og rent drikke er en problemstilling. Altså, uansett når du har sånne katastrofer, eller nå kaller ikke jeg Ukraina en katastrofe. Nei, det er en krig. Det er en krig, og det er en, altså en katastrofe, hvis du tenker, hvordan definerer du en katastrofe? Ja. Da er behovet for hjelp større enn ressurstilgangen. Ok, ja. Men nå er ressurstilgangen så stor, for det er hele Europa. Ja. Så det mangler egentlig ikke på noe. Trenger du noe, så får du tak i det. Ja. Så derfor kaller jeg ikke det en katastrofe, jeg kaller det en krise. Ja. For det er det. Men det handler om det basale. Du må begynne der. Du må ha mat, varme, drikke, og så kan du bygge derifra. Du er nødt til å ha de tingene på plass. Men uten mat, varme og drikke, så går ting til dundas fort. Det gjør det for oss mennesker, for vi er veldig avhengige av det. Vi må ha energi, og vi må ikke fryse ihjel. Så basalt er det. Ja. Og det er jo derfor det er viktig å få de tre tingene. For når du har fått de tre tingene på plass, så kan du begynne å tenke på alle de andre tingene du trenger. Ja, for da har jo menneskene i området energi til å kunne være med å bidra, bygge opp ting, gjøre ting, ikke sant? Så uten det så stopper alt opp. Du nødt til ikke å sende ned masse data til folk som ikke spiser. Ja. De vil jo det. De klarer seg uten dataen. Så det er dette her igjen å tenke, hva haster, hva må vente og hva kan vente. Ja. Og for flyktninger så er det liksom, få på plass de mat og drikke og varme. Når du har fått det, så kan du flytte det vekk fra listen, for da har du det. Da tenker du mer på trygghet og liksom hvor de skal være. Men da tenker jeg sånn, neste skritt, da, neste år igjen, så hvis vi vet da, at
Putin kommer ikke til å, mm. å dele så veldig mye på brød og maten sin med oss i Europa nå. Til neste år mest sannsynlig så har vi et problem der, og så vet jeg at Ukraina er et land i krig, så sjansen for at altså, mm. så da bør vi i Europa da prøve å kompensere dette der, for å lage mat tar jo tid. Ja. Det er, altså, en okse kommer jo ikke bare plopp, så der hadde vi 400 kilo med kjøtt, mm. eller trallast med korn. Det skal jo sås, det skal jo, altså, det er mye som skal klaffe da, for at det skal funke. Altså Putin er jo det, han tenker vel kanskje det at du skal ikke gå inn i hodet hans, for det tror jeg er helt umulig. Ja, det tror jeg er slitsomt også. ja. Men han har jo et forhandlingskort. Ja. Sant? Altså, når han ser nå at vi slutter å kjøpe gassen hans og tingene hans. Så får du ikke kernel. Nei, sant? Så da kan han bruke det som forhandlingskort, at hvis dere vil kritisere meg mer nå, så får ikke dere noe. Sant? Men så er jo det, det er alltid sånn, det som står i media, ikke alltid like sant alltid. Nei. Det er, som du sier selv, vi kjøper fortsatt olje og gass av ja. Putin. Ja. Han er avhengig av å selge det, vi er avhengig av å kjøpe det. Han er avhengig av å selge det for å fortsette krigen. Ja, så det er litt sånn, nå ser jeg jo at Russland og Kina snakker om å lage en ny sånn system for penger. Ja. Fordi at dollaren har vært for sterk siden andre verdenskrig. Ja. Så det er litt sånn, ja. Ja, hva skjer i fremtiden? Og det er jo derfor vi også kanskje ikke bør være så avhengige av Kina. Mat må vi ha på orden da. Ja. Det var jo, det ligger noen dokumentarer ute på, men det var rundt i 1940 eller noe. Mm. Kina gjorde noe krumspring for at de jordbruket da. De strukturerte litt om så det passet seg selv. Mm. Var det 40 millioner mennesker som sulte her da? Ja, det var en stor katastrofe da. Masse kannibalisme, altså det var helt krise. Mm. Og det gikk fort, altså. Ja. Altså det var bare snakk om liksom, året etter de ikke følte opp jordbruket sånn det har funket. Mm. Og så når de på en måte etter hvert innså, eller måtte forandre på det, da, så gikk det jo lang tid før det var oppe og gikk igjennom, for det er ikke gjort over natta. Nei, og denne, jeg husker jeg jobbet i Næringsliv og Sikkerhetsorganisasjonen i 2006-2007 eller sånt. Da hadde vi det oppe til diskusjon, hvordan er den reserven vår i Norge. Ja. Og så vi har tenkt på det lenge. Men dette må jo være et bevisst valg fra politikerne. Mm. Og de har jo sagt da, i veldig mange år at vi skal ikke ha noe store lagre med mat, kornlagre for eksempel. Mm. Hvorfor de har valgt det, det vet jeg ikke. Kanskje ikke de har hatt den store forståelse for at ting kan forandre seg i verden. Jeg tror det er en sånn økonomisk greie, for altså sånn businessmessig da, så ikke sitte på lager da, er jo veldig sånn der, hvis vi kan vite akkurat hvor mange deler vi skal ha inne til enhver tid, og ikke ha 20% for mye av de motorsykkeldeler vi skal selge, så blir det veldig mye penger da. Ja. Så jeg tror det er den logikken der, med at liksom, de varene vi trenger neste uke, de kommer inn nå på slutten av uka her, og så kan vi få ned lagerkostnader, og vi sitter inne. Og det funker hvis du er et lite selskap, men et helt land kan ikke drive med sånn markedsøkonomi. Ja, og så tenker jeg at det er litt forskjell på om vi gambler på en motorsykkeldel, som går til om du og jeg skal få kose oss på lørdagskvelden og kjøre mye av seg rundt. Ja. Det er et litt annet game når vi snakker på sult. Ja. Og det er derfor vi er nødt til å kanskje gå en ny runde med den debatten. Eller de politikerne. Nå. Jeg er jo ikke lenger politiker. Jeg var jo politiker i Bergen en stund, men nå er ikke jeg... Du tok det for luft. Ja, men jeg ser også svakheten i det politiske stemmet vi har. Mm. Det er ofte de politikerne som aldri har opplevd kriser og katastrofer utenom når de er på sånne gjestopptredende med privatfly. Så klarer ikke de helt kanskje å sitte seg inn i at dette kan faktisk skje i Norge. Men forhold til hva du har sett, altså din erfaring i livet, fra de områdene du har vært der ting har gått til dundas, og så sier jeg da at sånn du ser verden nå, verdensbildet, om det er Kina, USA, Russland, altså Tyskland, alle, så sier jeg at landet Norge er 40% selvberget på mat. Er det en situasjon du er komfortabel med? Sånn du ser verdensbildet nå i dag?
Nej, det ska vi aldrig, uansett om det hade varit fred och sånt sådär, så sitter det lite. För det att vi har så mycket resurser i Norge som ikke vi har. Så hvis du skulle lage en beredskapsplan for Norge i fred, eller at det en stabil verden, så hadde du ikke vært fornøyd med 40%. Nei. Og jeg heller ikke fornøyd med at ikke vi kan oppeskalere den, hvis vi kommer i en strid, altså en katastrofesituasjon, eller sånn som Europa nå med Ukraina, så kan ikke vi fort øke den produksjonen. Vi har ikke noe... Nei, vi har ikke noe grep som kan snu om. Nei, for det som skjer nå jo at folk leverer en budskap sitt til slakt, og kjøper ikke inn gjødsel. Og er det to gårdsbruk blir lagt ned i døgnet i Norge, har vært det siste året. Så vi jo på turen... Altså nå skal vi være veldig forsiktige med å snakke om jordbrukspolitikk. Men jeg tenker mat, Altså, ikke, det har ikke noe politikk. Altså, det er vel frem til at det har egentlig ikke noe med penger å gjøre. Det har noe med tryggheten for landet vårt. Og da kan vi ikke regne... på kroner og øre i alt. Nei, altså det er for hva er pengene dine verdt hvis ikke du får spist? Ja, altså trygghet er jo det, er det som vi jobbet med veldig mye med disse gjestene våre på Tesco. Ja. Å skape et trygt miljø, for det har utrolig mye verdi. Ja. Folk som ligger våken om natten og ikke får sove på det at de tenker på i morgendagen. Ja. De går fort til grunne. Ja. Og det så Norge bør kanskje ta noen runder på, det er jo sammen med disse politikerne, det er det at velger vi å ha det sånn, så må vi også ha en grunn til å velge det sånn. Ja. Sånn? Uansett hva vi gjør her i livet, så må vi på en måte dokumentere at vi har valgt å ha kun 40%, som du sier. Men, og da må vi også forklare hvorfor vi har valgt at vi skal bare ha 40%. Mm. Altså, og den forklaringen har ikke jeg hørt enda. Det kan godt være da at de sier at vi skal satse alt på import, fordi at vi har gjenkjøpsavtaler med andre land og sånn. Jo, men når de landene svikter, hva gjør vi da? Mm. Vi må ha en plan på det. Ja, for det jeg på en måte tenker er at hvis vi nå, at du har et filmsett, da, så skal vi være på en øy, og vi skal være der nå de neste 4 årene. Mm. Vi produserer noe mat på denne, vi har noe drikke, men sier at vi ligger på 30-40%, et eller annet sånt. Og så sitter du med sikkerheten på det der, vi vet at vi har ikke mulighet til å sende dem tilbake til fastland. De 100 folka er der. Og så ser du at da supply-linjene inn er usikre. Ja. Vi har en Putin, og vi har noen kommunistiske greier i Kina. Vi har ting, elementer. Så tror jeg ikke du har vært fornøyd med at vi var 30-40%, altså at 60% av landet ditt vil sulte ihjel. Ville du da begynt å stokke opp, lagre opp, og så ville du lage en buffersone? Altså, ja. Da vi må tenke på kornlager altså, og de tingene der. Da. Og det har jo alle seriøse bedrifter i Norge i dag, har jo en sånn, de kaller business continuous need management. Ja. Altså, nå er jeg litt dårlig på engelsk, men jo. På norsk så er det rett og slett at hvis den leverandøren din svikter, hvordan skal du da gjøre sånn at du kan fortsette din produksjon? Altså hvis du kjøper fisk av meg hver dag, kommer jeg inn med trålen min og eller en gang i uken og selger fisk til deg. Ja. Til din bedrift så lager jeg da fiskeprodukter. Ja. Hvis min båt blir ødelagt, hva gjør jeg? Har du avtale med andre leverandører enn av fisken? Ja. Og hvis ikke du har det, så bør du få det. Ja. For det at ellers så stopper jo din bedrift opp. Ja. Og sånn er det i Norge også, at vi må tenke, hvis vi nå ikke får korn fra Ukraina, hvem er det du også kan levere? Og vi har kanskje ikke tatt så mye korn fra hverken Russland eller Ukraina, men det er jo en del andre land som har gjort det, som igjen kommer til å antagelig gnage på de kontaktene vi får fra nå. Da. Ja. For de kommer ikke til å si at okay, vi fikk ikke mat, så da er det greit. Da. Og da blir det litt sånn som dette med den covid-vaksinen, husker du den? Ja. At de som har mye penger, de kjøper først, og så blir det konkurranse om å få inn, få kjøpt nok. Ja. Så ender det noen ikke for også. Ja, og det er ingen som er snill i en sånn situasjon der du ikke har mat. Da er det... Nei, for menneskets natur er at du står trafficker på grensa til Ukraina nå. Ja. Så stygg er verden. Ja, eller i norske mottak. Ja, tenk på det. Her i... Sånn er det. Sånn er vi menn, kanskje. Vi burde være straffet hardt og lenge, de som gjør det. Veldig. Mm. Så...
Men det, ja, nei, jeg skjønner ikke logikken, altså hva som driver dem, og hva gikk gærent. Det er jo det som er vanskelig for oss å tenke på en annen måte, å sitte så inn i den. Jeg kan forstå det, altså hvis du tenker helt sånn, at hvis jeg har et problem, en sykdom, så, men bare det å gjøre det, det er så utenkelig for meg. Ja, men det er jo det som ikke skal bli utenkelig, er at vi skjønner at det kommer til å skje. Ja. Så at vi er nødt til å forberede oss. Ja. Og det gjelder jo om det er matgreier eller hva det nå enn er, ja. Så må vi være klar over. Vi må sette opp disse, altså hvis du tenker at huset ditt, eller dette studioet ditt, hva har du her for å passe på at det ikke blir brann for eksempel? Ja. Jo, du har byggforskriftene. Ja. Du har sjekket at strømmen er bra. Du sjekker utstyret ditt, og ja. Du har gjerne et brannsugsapparat og en brannvarsler. Ja. Det er sånne tiltak du setter inn før det skjer en brann. Ja. Og så må du tenke, ok, hvis jeg har alle disse tiltakene, likevel så skjer det en brann. Ja. Hva er tiltak man går inn og? Jo, du må ha forsikring. Mm. Sånn at du må ha plan for gjenoppbygging, mm. sånn at bedriften skal fortsette å gå. Ja. Du må ha ja, ting i orden også etter at det skjer noe. Ja. Og jeg lurer på om vi har de gode planene for både å ta imot flyktninger, men også for å, så vi ser, nå har vi snakket om to vitt forskjellige ting. Jo, jo. Men også et med matproduksjon. Ja. Ja. Men alt er jo på en måte myntet tilbake på det som skjer til grensa mellom. Ja, det er Ukraina og Polen her nå. Og sånt. Så vi må få opp øynene. Ja. Og så må vi lage noen planer. Gode planer. Gode planer. Ja. Gode planer er alltid viktig. Da. Ja, være gode mennesker. Og nå kommer det masse folk fra Ukraina inn til Norge også. Ja, mye ressurspersoner. Absolutt. Så nå må vi være flinke til å utnytte det på en god måte. Ja, og da tenker jeg, da er det jo viktig som byråkrati. Altså, la oss si hvis du da er egentlig utdannet lege da, og så har jeg for lite lege på sykehuset mitt, så sier jeg, nei, det får du ikke lov til, dok, for du har ikke rett stempel. Mm. Så okay, hvis du ikke har rett stempel, da, hvis du må så få fortgang i at du kan få konvertert det, ja. Så jeg kan få lov til å bruke dine ressurser. Mm. Men det er jo ikke noe nytt det, at det sitter folk med egentlig, som har vært påkostet fra de gamle myndighetene sine, en god utdannelse som kan brukes til verdiskapning i vårt land, og så får de ikke gjort det. Nei, og det vil jo være synd hvis det skjer. Mm. For nå har vi masse mennesker som har lyst til å jobbe. De er ikke kommet her for å være trygdemottakere. De vil ikke være her. Nei. De vil hjemme. De vil hjem igjen. Så, men gi dem en mulighet mest til å få den verdigheten med at de bidrar med noe. Mm. Jeg synes jo alltid det er synd når de sender, og det har vi snakket om før, at de sender flyktninger som kommer til Norge langt ut på landet uten bussforbindelser omtrent. Mm. Og så sitter de på et asylmottak og venter. Dette her er mennesker som er ressurser og kan brukes. Ja. De er ikke fattige. Også vi hadde flyttet til Danmark. Ja. Vi kunne blitt brukt den nå. Ja. Ja. Så gi den tryggheten, bygg den tryggheten rundt det. Også, altså barnehage for barna, skole for barna. Mm. Og gi disse mødrene mulighet til å bidra. Ja. Mm. Blir det noe mer ture på det? Ja, ja. Det gjør det nok. Ja. Vi planlegger allerede nye ture ned. Så får vi se da, hvor tid det skjer og hvor lenge det blir. Ja. Og hvis det er noen som ønsker å bidra med å reise ned, eller bidra med økonomi eller kompetanse etter han til dere, så var da nettstedet? Det er helpers.no. Helpers.no? Ja, når vi reiser ned, så betaler vi alt selv. Ja. De pengene vi samler inn, de går til, vi kjøper ting der nede. Ja. Det å ta med seg ting fra Norge, det er både dyrt og unødvendig. Ja. Polen er et fullt oppegående land. Vi kjøper det dere trenger der nede. Mye billigere. Kjøper vi en PC der nede, så får vi den for under halv pris når vi får den i Norge. Ja. Så å kjøpe ting her i Norge, det er bortkasset. Så vi bruker da 100% av pengene vi får inn på ting til flyktninger. Er ikke det dumt da? Jeg synes jo dere skulle ha hatt... Altså det er jo begrenset hvor lenge du kan reise ned på egen maskin der opp, og det vil jo skape også stress. Mhm. Så dere burde jo tenkt litt førstehjelp selv også. Altså ikke det at du skal gjøre deg rik på dette her, men at du i hvert fall legger det opp til at dere har muligheten til å fortsette sånn dere gjør da. Ja da, altså vi tenker jo på det med foreløpig, så tenker vi at det er bedre å gjøre det på den måten. Vi har jo også laget vi har en sånn internasjonal helpers hub der nede. Det er et hotell
Et veldig fascinerende hotell som vi kaller det kattehotellet. Det er så mye katter som går opp på hotellet. Alt kattehår og, ja. Og sånt. Det er et eldre ektepar som driver. Ja. Der har vi laget en sånn avtale at det er bare hjelpearbeidere som bor der. Ja. Og de får det litt billigere. Og da kan de på en måte komme til et sted også om kveld der de kan blåse ut litt og ja. Ta seg en øl og snakke med andre. Ja. I samme situasjon. Så vi driver også det senteret der nede for hjelpearbeidere. Ja. Så de kan kombinere. Hvis det noen ressurspersoner som ønsker å reise ned nå om en uke, to uker, måned, tre uker, altså en eller annen tid, hva kan forvente dem? Altså hva kan jeg forvente hvis jeg setter meg på fly og reiser ned? Altså hvor skummelt er det og hvor utrygt er det? Altså i Polen ikke det skummelt i hele tatt. Nei. Du blir gjerne ikke tatt imot med å åpne armer av den polske befolkningen, for de er faktisk litt rasistisk i sin tilnærming. Ja vel, på hvilken måte da? Nei, altså jeg har jo rest mye i Polen, og ble litt overrasket at bort til øst, der er det litt sånn gammel kommunisme enda, ja. At de vil helst ikke snakke med deg. Nei. Altså hvis ikke de kan få noe ut av deg. Så det var jo sånne barriere som vi prøvde å komme igjennom. Ja vel. At en politimann eller en soldat har ikke på en måte innspill fra oss. Da må det gå tjenestevei opp til ordførerens kontor og så ned igjen. Så de er litt sånn tyngre og drifte enn vi nordmenn er vant til. Så vær forberedt på at du er ikke verdt noe i øya til de fleste der da? Ja. Så du må komme inn der som en sånn reddende engel. Det er ikke nødvendigvis noe de ser på som... Nei. Det er ikke samme inntrykket. Nei. Kom gjerne, ta gjerne kontakt med oss i Helpers, og så kan vi diskutere hvor vi kan best plassere dem for at de får gjort en god jobb. Ja. Om det være inne i Ukraina, eller på grensen, eller om det er vaske, eller om du jobber data, eller om det er lege, dere hjelper rett og slett med å sette, ja. Og det er trygt. Ja da, ja. Så trygt vi kan få det. Ja. Det er jo ikke krig i Polen enda. Nei. Det kan være det blir det. Men, ja. Tror du det? Polakken er redde. Ja vel. Men jeg tror nok det er andre land som ryker først. Ja. Litauen og Estland og de ja. Tror jeg litt... De ligger dårligere an. Ligger dårligere an. Men ja, det er en annen diskusjon. Ja. Ja. Men ta gjerne kontakt med oss. Og vi vil enten gi råd om hva de bør gjøre og ikke gjøre. Eller vi kan komme og hjelpe oss å gjøre den jobben vi gjør. Ja. Ja. Så help oss dot no, vi legger link. Legger den i innlegg her? Ja. Ja. Og da det er ikke noe farlig å sende spørsmål til dere? Neida. Nei. Vi svarer på det vi får. Så bra. Takk for at du tok deg tid. Jo, kjekt å se deg igjen. Og så må vi bare følge opp dette her, så ser vi hvor... Kan ikke du være med ned en tur? Jo, tenkte på det. Ja. Tenkte på det. Vi lager en direkte sending fra grensen. Det har vært interessant å se hva jeg kunne vært med og bidratt med på en eller annen måte. Du er hjertelig velkommen. Takk.